Vi har sett at vi kan bruke et bestemt integral for å regne ut et areal av en funksjon, eller arealet mellom grafen av funksjonen og x-aksen mellom to punkter i et intervall, a og b. Og vi skal se nå at det går an å bruke de samme ideene for å regne ut volym. Og det er en spesiell teknikk som kalles for volym av omdreiningslegeme. Der jeg tenkte å vise et eksempel med en kjegle. Vi vet fra geometrien at volymet av en kjegle det er en tredjedels pi r i andre ganger h, der h er høyden til kjeglen, og r er radius på denne grunnflata, som er da en sirkel. Så den metoden det går ut på å legge den kjegla inn i et koordinatsystem. Så hvis jeg sier at denne høyden her, jeg sier at, oi, det ble galt. Jeg sier at det her egentlig er x-aksen som kommer ut her. Og så kan vi godt tenke oss en y-akse her. Skal vi se. Og hvis vi nå ser på den linja som kommer opp her, fra origo, som definerer egentlig sidekanten på kjegla, når vi ser den sånn fra sida, så ser vi at det er en rett linje, og stigningstallet til den rette linja, det må være r delt på h. Fordi r det er høyden vi går opp hit, og h det er hele avstanden derfra bort dit. Og siden det er en rett linje, så må stigningstallet være det forholdet mellom radius og høyden. Så det vil si at vi, la oss bare finne, lage en funksjon som vi kaller for f av x, som vi setter like r delt på h, som er stigningstallet til denne linjen her, ganger x. Og det er funksjonen for den rette linja. Da har vi jo egentlig en funksjon som gir oss radius til en hvilken som helst sirkel her. Så la oss si at vi er interessert i denne sirkelen som vi har her, som kommer opp her. Så har jeg jo radius til den sirkelen, funksjonen av x. Så hvis jeg går bort hit til den x-verdien her, så har jeg radius til den sirkelen her ved f av x. Så la oss se nå om, altså det som vi husker når vi skulle regne ut arealet under en graf, var at vi tok mange små arealer, eller arealer av mange små rektangler. Det vi skal prøve på nå, det er å ta arealer av mange små sylinderbiter. Så vi velger oss ut en tynn skive her. Så vi går inn på en x-verdi her, og så går vi bort et lite stykke, så lager vi en sånn skive, en sylinderskive, som er så tynn som mulig. Det vil si, tankegangen her er at vi deler opp i en sylinderskiver, så regner vi ut volymet av alle de sylinderskivene, og legger de sammen, da får vi volymet av hele kjegla. På samme måte som vi tenker med areal. Så bredden på denne sylinderbiten her, det velger vi på samme måte som areal. Den bredden setter vi like delta x. Og om en vil, så kan en godt si at det er b minus a delt på n. På samme måte som tidligere. Der nå er jo, nå må b være her borte, og a må være hen i, når x er lik 0. Så egentlig det som vi snakker om akkurat her, det er h delt på n. Vi deler høyden inn i n like store biter, og gitt denne n-en så får vi en viss bredde her på denne sylinderskiva. Arealet av denne sylinderskivebiten, det må være radius i andre ganger pi. Så vi kan godt la oss lage litt sånn farge her.
arealet her, av den der. Det må være A lik pi ganger. Og nå har jeg en funksjon for radiusen av denne sylinderbiten. Det er f av x. Så arealet her, det må være a ganger pi. Nei, pi ganger f av x i andre. Så det er denne her i andre. Så vi får r over h ganger x i andre. Så vi vet at arealet av en sylinder, eller egentlig arealet av et prisme, det er jo grunnflate gange høyde. Nå er grunnflata lik A her, og høyden er lik denne bredden her. Så det vil si at vi er interessert i å regne ut F av... Nei, det blir jo feil. Det er noe sånn vi er på jakt etter nå. Nå er jo A en funksjon av x, altså arealet av en sånn en sylinderbit, det er en funksjon av x. Og vi er interessert i å regne ut volumet av uendelig mange av de skivene. Og de volumene, de ser sånn ut. Det er denne funksjonen a av x. Der hver av skivene, de vil, altså arealet av de vil se sånn ut. X pluss k ganger delta x. Det er helt tilsvarende tankemåte som med areal. Så ganger vi med tykkelsen på sylinderskiva, som er delta x. Så vi har et uttrykk, når vi også har delta x lik b minus a delt på n, så er dette uttrykket helt likt som det uttrykket vi hadde med areal. Og når vi i tillegg skal se på grenseverdien her, vi skal la n gå mot uendelig, så er det her akkurat det samme som integrale fra a til b av denne funksjonen a. A av x. Dx. Så det er et bestemt integral som gir oss volumet av denne kjegla. Der a her, arealet som funksjon av x, det er arealet av en vilkårlig skivebit, mens en kan tenke på denne delta x-en her som en uendelig liten avstand som utgjør bredden på sylinderskiva. Så dette må være volumet. Så la oss se om vi får samme formel som vi kjenner fra geometri. Når vi skal gå fra A til B her, nå vet vi jo i denne situasjonen at A må være 0 og B må være lik H. Så hvis jeg gjør litt plass her, så får vi volumet er lik integrale fra 0 til H av ja, hvordan var A av x igjen da? Skal opp og kikke litt på den. Den så sånn ut. Det var pi ganger r delt på h ganger x. Og så var den her i andre. Dx. Sånn. Så det er jo også pi er konstant, r er konstant, h er konstant. Det eneste som er variabel her, det er x. Så vi kan godt forenkle det her litt grann før vi regner ut integralet. Vi kan se at det må være lik, jeg kan sette konstanter på utsida, så jeg får pi ganger r i andre delt på h i andre, ganger det bestemte integralet fra 0 til h, av x i andre, dx. Og det er pi ganger r i andre over h i andre. Integral av x i andre, det blir en tredjedels x i tredje. Og det skal gå fra 0 til h. Så vi får en tredjedels h
i tredje minus en tredjedels 0 i tredje. Så vi får minus 0 her. Så det vil si at vi kan bare bytte ut denne firkantklammen her med vanlig parentes for å få pi r i andre over h i andre ganger en tredjedel ganger h i tredje. Og nå har jeg h i tredje her og h i andre i nevneren, så jeg kan ta to av de her mot to av de, så står jeg igjen med h. Og da kan jeg skrive, hvis jeg rydder litt om på det her, så får jeg, la meg se hvordan jeg skrev det her oppe. Ja, en tredjedel, det har vi. Så har vi pi, og så har vi r i andre, og så har vi h. Så det er faktisk akkurat det samme. Så vi får en tredjedel pi r i andre h. Og det her kan vi skrive opp som en teknikk. En oppsummering av det. Så grafen til f av x, som må være større enn 0 helst, for at det skal gå greit. Vi dreier den om x-aksen, og volumet av det omdreiningslegeme, som da blir definert fra x lik a til x lik b, det kan vi skrive sånn som det her. V er lik pi ganger integralet fra a til b, gange f av x i andre, dx. Og det som er fint å tenke på, altså hva det her egentlig betyr, hvis vi tenker uendelig sum, er at det her er en uendelig sum av sylinderskiver med radius f av x. Når jeg tenker meg om, så kunne det kanskje være bedre å bruke, si at funksjonen her heter r av x, at det er en slags radiusfunksjon. For det er jo det det er. Funksjonen definerer radiusen til de her sylinderskivene. Så vi skriver det sånn. Så la meg se om jeg tar et kjapt eksempel på det. La oss ta en funksjon og dreie den rundt x-aksen, og så se hvor stort volumet blir. Så en funksjon det er veldig vanlig å bruke som eksempler. Som eksempel er jo funksjonen x i andre. Det er en veldig fin funksjon. Så la oss se på x i andre fra x lik 0 til x lik 2. Så vi vet at når x er lik 2, så er x i andre lik 4. Når x er lik 1, så er x i andre lik 1. Så den må gå gjennom her. Når x er lik 0, så er x i andre lik 0. Så den må se noe sånn ut. Den går oppover sånn. Så la oss si at vi vil finne volumet av å rotere denne grafen her om x-aksen. Da blir det en slags traktform, trompetform, som kommer rundt sånn. Ja, jeg får bare beklage mine tegneevner, men det blir en slags trompetsak. Som omtrent som en traktkantarell, bare at den har et volum da, den er ikke hul. Vi skal finne det volumet som vi har definert her. Så volumet blir det bestemte integralet fra 0 til 2, av pi ganger funksjonen i andre, vi har x i andre i andre. Da får vi pi ganger integralet fra 0 til 2, ganger x, av x i fjerde dx. Og det er vel, begynner vel å bli lett å integrere nå. Så vi får en femtedels x i femte fra 0 til 2. Når vi setter inn 0, så får vi 0 her, så får vi får rett og slett bare en femtedel ganger 2 i femte, ja, gang 2 i femte. Og det skal bli 32 femtedels pi, som er volumet av denne her traktkantarellen.